Hei og velkommen til Skogkurs. Skogkurs jobber med prosjekter og tilbyr både praktiske og teoretiske kurs til alle aktørene I skogbruket. Dette omfatter elever I grunnskolen, skogeiere, maskinførere og rådgivere I både offentlig og privat sektor. Vi 65 ansatte I Skogkurs. 25 av oss holder til sentralt her på innlandet, mens 40 representert rundt omkring I landet. To grasp the meaning of sustainable development, it is imperative with hands-on experiences. By learning outdoors, children will understand the interactions between plants and animals and their environment. And they may learn about the interplay between humans and nature. Forests offer ecological, economic and social values, and therefore there is much to learn with the forest. Vår formidling skjer I stadig større grad gjennom digitale plattformer. Webinarer, podcaster, forelesninger gjennom Teams og Zoom blitt en naturlig del av vår kunnskapsformidling. Vi har gått sammen med skognæringa om en fellessatsing på e-læring, som vi har kalt Skogskolen. Det kreves kompetanse for å gjennomføre skogbrukstiltak. Gjennom Skogskolen tilbyr vi forskningsbaserte og praksisnære e-læringskurs for skogbrukets arbeidskraft. Læring skjer gjennom tekst, figurer, bilder, video og forskjellige tester. Vår erfaring viser at nettkursene gir et godt grunnlag for bedre læringsutbytte I den praktiske opplæringen. Velkommen til Skogkurspodden. I dag utmerksavdelingen her med Øyvind Juliussen. Dag Bakka, og vi I full gang med å planlegge 22-sesongen når det gjelder kurs, som vi skal ha blant annet I feltkontroll av hjortviltkjøtt, foredling, ettersøk, videregående og jaktledelse blant annet. Ja, og endelig så skal vi jo begynne litt med seminarer igjen og ha fysiske møter, ikke bare på webinar. Så vi skal ut og se folk øve. Skogkurs utvikler kompetanse for verdens mest bærekraftige næring. Vi utdanner våre brukere gjennom å blande teknologi, pedagogikk og forskning.